Hei! Hei sånn! Navnet mitt Terje Sandnes. Navnet mitt Pål Tjolt. Og jeg og Terje, vi har ulike hatter da innenfor kulturlivet på Stjørdal. Revy og teater hele vi kom med. Og hvis du har en hatt for et eller annet interesse, men så lurer du på, ja, hvem andre som gikk på med samme som meg? La oss si at det brevandring for eksempel, eller tømmerfløting, eller samme egentlig. Eller du har tenkt noen gang jeg skulle hatt den hatten jeg har hatt i stedet for da har jeg hatt en annen hatt. Og da, altså igjen, da noe med det hattene her, altså, for det er viktig. På, ja. Her var veldig tungvint. Det var det jeg kjente på. Ja, kan du bare si det at hvis du lurer på om noen innenfor Værnesregionen har samme interesse som du har, så kan du gå og sjekke opp det på varme.no. Ja, akkurat. Så enkelt. Ja, det er det. Jo, det er det sant. Tømmerfløting i Værnes. Ja, sikkert noen som har gjort det.